President, først så har jeg også lyst til å takke Kristelig Folkeparti Venstre for at de nok en gang har inngått en budsjettavtale med Høyre og FRP. Og når jeg da hører opposisjonen som nå bruker tida på å ta replikker på Jonas Gahr Støre, så viser jo det at det er bare et reelt alternativ nå. Det er at den regjeringen vi har med samarbeidspartnere skal fortsette. Det virker som det ikke er noe spesiell glede over å kunne samarbeide på den andre siden, og det tar vi jo med oss som en god start på denne perioden. Og vi har altså lagt bak oss et stort oljeprisfall, det største på 30 år. Nå har ledigheten begynt å gå ned, veksten går opp, og det skapes flere jobber. Vi har styrt trygt gjennom en krevende tid. Nå går vi inn i bedre tider, og da må vi holde igjen på pengebruken, for ikke legge press på krona, renta og konkurranseevnen til norske bedrifter. Slik støtter vi opp under den omstillingen og legger til rette for at den positive utviklingen i norsk økonomi kan fortsette. President, statsbudsjett for 2018 er et budsjett for økonomisk vekst, flere jobb og et bærekraftig velferdssamfunn. Hovedinnretningen fra regjeringens budsjettfremlegg ligger fortsatt fast. Det skal investeres i nye sykehus, vei og jernbane skal bygges ut og forsvaret rustes opp. Satsingen på forskning og utvikling fortsetter. Prioriteringen bærer bud om at regjeringen ønsker å satse på politikk som sikrer et bærekraftig velferdssamfunn. Regjeringens politikk støtter opp under aktivitet, arbeid og omstilling. Etter flere år med kraftig økning i bruk av oljeinntekter tilsier utsiktene for norsk økonomi at finanspolitikken normaliseres i 2018. Det er nå en god utvikling, økonomisk utvikling i hele landet. Derfor legges det opp til en nøytral finanspolitikk, og bruken av oljeinntekter tilsvarer altså 2,9% av kapitalen i Statens pensjonsfond utland. Innretningen av budsjettet med skattelettelser, satsing på infrastruktur, forskning og innovasjon støtter opp under vekst og omstilling. Det samme gjør pengepolitikken, der er svakere kroner enn før oljeprisfallet styrker næringslivets konkurranseevne. Regjeringen har fortsatt med gjennomføringen av skattereformen i tråd med den enigheten vi fikk her i Stortinget i forrige periode. Selskapsskattesatsen har altså blitt redusert fra 28% i 2013 til 23% nå i 2018. Det gjennomføres også lettelser i formuesskatt som vil styrke norsk privat eierskap og vri investeringer fra eiendom til arbeidsplasser ved at verdsettingsrabatten for aksjer og driftsmidler økes fra 10 til 20% i 2018. Regjeringen gjennomfører også flere tiltak som bidrar til å utvikle skattegrunnlag og forbedre skattesystemet. I tråd med regjeringens politiske plattform og budsjett for de tre siste årene fortsetter satsingen på helse, samferdsel, utdanning og kommunale tjenester. På denne måten prioriterer vi de velferdsordningene folk er avhengig av, samtidig som vi legger til rette for å styrke Norges vekstevne på sikt. Budsjettforslaget innebærer også en fortsatt innsats for å bedre tryggheten og beredskapen i landet, blant annet gjennom investeringer i infrastruktur for politi og forsvar. President, opposisjonspartiet har lagt frem sine alternative statsbudsjett, og jeg merker meg at andre partier ønsker å øke den offentlige utgiftsveksten og finansiere det med å inndra privat kjøp- og investeringskraft gjennom økte skatte- og avgifter. Det er ikke riktig medisin for å skape nye jobber i Norge. Debatten i media har vært lite preget av nye ideer til bedre løsninger for opposisjonen. Tvert om har mange opposisjonspartier ført en kamp for å sikre at alt skal være som det alltid har vært. Det er derfor verdt å minne om de utfordringene vi står overfor i årene som kommer. Handlingsrommet i norsk økonomi frem mot 2030 vil bli trangere i møte med at vi får mange flere eldre over 80 år, og at vi skal gjennomføre en overgang til lavutslippssamfunnet og omstille norsk økonomi fra olje og gass til nye næringer. I årene som kommer, tror jeg norsk politisk debatt vil preges mer av disse problemstillingene. Prioritering, reformering og modernisering vil kanskje igjen bli viktige honnørord. Når Høyre og FRP velger å prioritere og modernisere, så gjør vi det for å bevare Norge som verdens beste land å bo i. Vi har gitt skattelettelser og satset på næringsrettet forskning fordi vi ønsker å skape flere jobber. Vi har aktivitetsrettet ytelser og satset på kunnskap i skolen for å få flere i arbeid. Hvis alle som kan jobbe er i arbeid, har vi råd til å hjelpe deg som trenger det mest i velferds-Norge. Det er derfor med optimisme og fremtidstro Høyre ønsker å bygge fremtidens Norge. Et Norge som skal være grønnere, smartere og mer mangfoldig enn i dag. Et Norge hvor deg som kan jobbe forsørger seg selv og deltar i samfunnet. Det vil være et Norge som er i bedre forfatning enn det vi selv overtok fra våre foreldre.
Det vil være et bærekraftig velferdssamfunn. Det er det dette budsjettet er et skritt mot. Det ble åpnet for replikkordskifte, og første replikant er Hadia Tajik, og deretter er det Trygve Slagsvold Vedum. Tajik, vær så god. God president. Høyre hevder jo ofte at de er et næringsvennlig parti, og at noe av det handler også om forutsigbarhet for næringslivet. Men nå får vi altså for femte året et budsjettforlik mellom regjeringspartiene og samarbeidspartiene på Stortinget, der det slett ikke er første gangen at forhandlingene i Stortinget i siste runde ender opp med en uvarslet og totalt uventet avgiftsendring som har betydning for norsk næringsliv. I 2015 så var det plastpåseavgiften, i 2016 var det flyseteavgiften, og dette årets juleoverraskelse var altså en ganske plutselig økning i sukkeravgiften. Og spørsmålet mitt, president, til representanten Helland er da om han selv mener at dette er en forutsigbar måte å drive næringspolitikk på. Helland? Ja, takk, president. Det mest forutsigbare ville jo vært å ha hatt en flertallsregjering som hadde kunnet lagt frem et budsjett uten at Stortinget og holdt på å si demokratiet hadde pirket bort dere. Men det vi har gjort denne gangen er faktisk å legge en avgift som jeg hadde oppfattet at det var ganske bred enighet om i Stortinget. Vel, det er litt diskusjon om innretningen, men jeg vil la merke til at Arbeiderpartiet brukte omtrent det samme beløpet, kanskje litt mer, på å gjøre noe tilsvarende med momsen på sukkerholdige varer. Sånn at her er en avgift som naturligvis ikke var et primærforslag fra regjeringen, men som jeg mener også kan bidra til bedre folkehelse, og som er noe som jeg tror ville presse seg fram på et eller annet vis. Problemet som Tajik tar opp er jo at når du har en mindretalsregjering som Arbeiderpartiet hadde før de fikk 8 år med flertalsregjering, så må du ha forhandlinger i Stortinget. Det kan bidra til at det kommer inn avgifter som ikke var varslet, og det er en uforutsigbarhet som vi må leve med i et demokratisk system. Tajik? President, forskjellen på det som Arbeiderpartiet har foreslått og det som regjeringen nå har kommet til å innføre er jo at, altså, hvordan en næring forholder seg til en momsendring som slår ut på utsalgsleddet sammenlignet med en avgift som går direkte på produsentene. Og det er jo det som i realiteten er det regjeringen nå kommer til å gå for og som samarbeidspartiene støtter på under. Det innebærer for eksempel at tradisjonsrike produsenter som Oskar Sylte kan måtte legge ned, sånn som Romsdal Budstikke meldte i forrige uke. Og hovedkritikken min er nettopp det at det er manglende forutsigbarhet. Avgiften kommer plutselig uten forvarsel. Den gjelder en lang rekke med aktører. Og jeg er litt overrasket over at regjeringen ikke har lært at de ikke klarer å planlegge bedre. Og president, jeg må nesten spørre om representanten Helland kan fortelle om det er noen deler av næringslivet som på noen måte er fredet for plutselige avgifter i fremtidige budsjettforhandlinger, eller om det er sånn at alle deler av norsk næringsliv nå er nødt til å stålsette seg for den uforutsigbarheten som han beskriver. Helland? President, jeg blir nesten rørt det når representanten Tajik fremstår som den store forsvareren av norsk næringsliv og den som skal bidra til forutsigbarhet. Et Arbeiderparti som i valgkampen gikk ut med klare løfter om økning av skatten på 15 milliarder, som riktig nok ikke klarer å levere alt nå, heldigvis, men som stadig er ute etter å ta norsk næringsliv. Så er plutselig Arbeiderpartiet der som skal belære Høyre om hvordan du skal drive næringsvennlig politikk. NHO, de store organisasjonene, er godt fornøyd med denne regjeringens politikk. Vi har satt ned selskapsskatten sammen med Arbeiderpartiet. Vi har gjort store grep for å få ned formuesskatten. Vi har lagt til rette for en konkurranse, eller å skape bedre vilkår for næringslivet. Og det går faktisk så det suser i norsk næringsliv nå. Vi har en økning i sysselsettingen, arbeidsledigheten går ned. Vi har en god utvikling som gjør at norske eksportbedrifter gjør det bedre enn noen gang. Så jeg tror de er fornøyd med utviklingen i norsk politikk. Neste replikant er Trygve Slagsvold Vedum, og deretter Lars Haltbrekken. Slagsvold Vedum, vær så god. President, det er mye man skal få hørt i stortingssalen, og at Høyres parlamentariske leder er rørt over at det har gjennomført tidenes høyeste avgiftssetting på en gang på 83%. Han burde jo vært flau. Han burde sagt, i all verden, hva er det Høyre bruker sine stemmer på når de skal øke avgiften bare til Freias anlegg med 360 millioner kroner? Jeg som en gang var ung og lovende unge Høyre-leder hadde aldri trodd at jeg skulle bruke min makt til å innføre 200 millioner mer i avgift på Nidars anlegg i Trondheim, eller 16 millioner mer på Lerums anlegg i Sogndal. Det er en fullstendig uansvarlig politikk,
Og det er Høyres ansvar. Det er flest stemmer fra Høyre, deretter fra FRP på det forslaget. Og Senterpartiet har aldri fremmet det, uansett hvor mange ganger du sier det. Så, president, hva er grunnen for at Høyre bruker sin makt til å gjennomføre en avgiftsøkning på 83% på vitaminbjørner, mens da sjokoladekjeks får unntak? Eller da? Ja, altså jeg vet ikke om representanten Vedum blander sammen begrepet rørt og røre, fordi det var mye røre i det innlegget til representanten. Jeg var rørt over Hadia Tajiks omsorg for norsk næringsliv. Jeg synes naturligvis ikke noe spesielt om at vi må øke sukkeravgiften så mye som representanten påpeker, men det er en del av hvert budsjettforlik, og vi kan leve godt med det, spesielt fordi at vi vet at både Arbeiderpartiet, Senterpartiet og andre i denne sal har krevd at den skal sette opp avgiftene på usunn mat, deriblandt sukker. Så dette er en tilpassning som jeg tror vi kan ta, og jeg håper virkelig at vi kan få både pære og ananasbrus også fremover, og skal bidra gjennom å øke omsetningen ved å kjøpe noen flasker av det som Hadia Tajik var opptatt av. Da er neste og siste replikant, Lars Haltbrekken. Haltbrekken, vær så god. Takk for det, president. Klimaendringene er, som vi har hørt tidligere i dag, allerede i gang og vil ramme de mange som kommer etter oss. Derfor må alle statsbudsjett være tidenes miljøbudsjett. For de mange, ikke de få. I dag styrer regjeringen med stø kurs mot å bryte Stortingets klimaforlik om store kutt i de norske utslippene innen 2020. Og derfor så vil jeg spørre Høyres Helleland, hvor store utslippskutt kan vi forvente av regjeringens budsjettforslag, og hvor mye større blir kuttene etter enigheten med Venstre og Kristelig Folkeparti? President, vil jeg egentlig si at denne regjeringen har vist gjennom 4 år at man har klart å styre dette på en god måte. Klimautslippet, både i kvotepliktig og ikke kvotepliktig sektor, går ned i Norge. Det er en helt annen utvikling enn det var under 8 år med SV i regjering. Vi har en elbilpolitikk som er offensiv, vi har en klimapolitikk som er offensiv, vi har Parisavtalen. Vi kommer til å jobbe beinhardt for å få til dette, og som jeg sa i mitt innlegg, vi trenger en omstilling i dette landet. Da må alle bidra, også for å få til en grønnere vekst i året fremover, og der har vi lagt godt til rette gjennom den omstillingspakkene vi har lagt opp til, både på satsing på forskning og utvikling, fornybar energi, elbilpolitikk, andre ting. Så jeg mener at vi er på god vei, og jeg tror SVs bekymringer som alltid overstiger det som er realiteten, vi er på god vei, og vi bidrar til å få klimautslippene ned.